Hallo Luken, og hjertelig velkommen tilbake til en ny episode med Sly-trilogien for Sly Raccoon. Eller motsatt, vi på skjulestedet til Miss Ruby ute i sumpene i Haiti, og jeg fikk tak til første skattenøkkelen. Nå skal vi se hvor det vil klare å koppe seg til de to andre plassene i dette hjemsøkte stedet, altså. Se. Her kan jeg gå. Direct. Piranha Lake. Sly, the only way to open up that voodoo gate is by lighting all 25 tiki torches with the flamethrower on your swamp skiff. Use the left analog stick to steer and press the X button to fire the flamethrower. Oh, and one more thing. You need fuel from the flamethrower, and the only source of oil are those piranha you see swimming around. Run them down with a boat. One fish fuels one shot. Hurry! You only have 2 minutes to get all the torches lit. All right, jeg har bare 2 minutter på å få fyrt opp de torsene, så jeg skal kjøre på de små piranhaene for å få fuel til flammekasseren. Sånn, ja. Hva er sånn? Jeg bomber. Kom da, fiske! Ja! Kom da! Kom da! Kom hit da, fiske! Kom hit da! Ja, kom hit! Sånn, oi! Da er det full lov, da. Sånn. Og sånn. Så er det en til der borte. Og så en borte her. Og en opp. Nå kommer jeg ta dere! Nå kommer jeg! Kom da! Spå fiske! Sånn, ja. Jeg skal fange deg! Ja, ok. Sånn. Nå har jeg bare 1 minutt igjen. Jeg er ikke halvveis engang. Oi, nå har jeg gått tom. Kom igjen! Nå kommer jeg ta det! Oi! Jeg fikk masse fuel. Ok. Er det noen der borte da? Sånn. Sånn. Nei, faen, det er tom! Det er tom. Kom da! Nå skal jeg kjøpe dere! Kom hit da! Lutefisker! Nei, det er ikke lutefisk det. Ja, men det er jo snart jul i hvert fall. Bare fire igjen! Herregud, det kjører så kort! Det løper så jævlig fort! Kom igjen, 10! 9! 8! 7! Nei, det går for fort! Jeg mangler bare en! Nei, jeg mangler bare en, jo! Ok, da spør vi en gang til. Jeg mangler bare en, jo! Da kommer jeg og tar dere! Kom da, fisken! Kom da, spobbjajaj! Kom hit! Sånn, nå trenger jeg mer! Jeg må kjøpe dere! Dere har olje! Kom hit! Sånn. Der. Og der. Sånn, ja. Kom, jeg kommer til å ta dere! Kom da! Yay! Fisker! Jeg kommer til å ta dere for små fisker! Små piranhaer! Sånn. Jeg tar bare en til. Sånn, ja. Sånn. Boom. Der. Sånn, ja. Yeah! Det går 5 over. Jeg har bare 1 minutt igjen. Nå er det bare 10. Mange bare 10. Altså, de små fiskene kjører, de små piranhaene kjører veldig løp, svømmer veldig fort. Ok. Det er bare 4. Det er bare 30 sekunder igjen.
Kom! Der, ja. Ok, hva er det siste enda? Nå mangler bare én. Hva er det siste enda? Hva er det siste? Jeg må finne det siste! Hva er det siste? Hva er det siste? Hvor er den siste? Nei, men jøsse navn da! Hva er den siste enda? Jeg klarer ikke å finne den siste en gang, hva søren? Ok. Da får jeg bare gå fra venstre til høyre. Da får jeg bedre oversikt. Fisket! Fisket! Ok, da får jeg bare starte Eiv her. Og så går vi videre oppover. Sånn. Nå trenger jeg flere. Kom da! Oi. Hvilken susling er gutt. Nei, men. Der. Ok. Nå kommer jeg ta det der! Nå kommer jeg ta det der! Hvor er det? Ok. De er tent, men ikke den. Sånn. Og sånn. Ti til! Sånn. Den. Ok. Fem igjen. Ok. Sånn. Nei, bomma! Fader! Jeg mangler bare en. Ja, men hva skal man ha en? Sånn, ja. Der er det siste. Sånn. Nå skal jeg kjøre over dit, over dit. Alright, da får vi... Kan jeg få opp det her, eller? Nei. Da er det bare å hoppe over og komme til neste nivå. Skal vi se... er den der oppe? Takk, jeg må stike meg rundt den borte. Grave undertaking. Vi skal til graveplassen. Estesko! Oi! Spøkelser! Sly, you'd better be on your guard here! My paranormal scanners show this place is really haunted. Ja, takk for tipset. Jeg ser deg hjemmesøkt, altså. Ah, spøkelser! Vekk! Now that was very interesting. When you smash that gravestone, the ghost stopped coming. It must be some kind of ghost generator. Maybe if you smash them all, you'd be safe. Som spøkelsesgenerator. Ja. Godt å vite. Er det safe? Sånn. Å nei, ikke de moskitoene! Sånn. Jeg hater dem. Og så er det disse treskapningene. Sånn. Det er best å stå stille og slå. Ok, jeg må bare... Nei, ikke to dritt her. Ok.
Man bare slå dem! Man slår alle spøkelsene til generatoren der! Oi, hva dette? Det skummelsted. Det er spøkelse, ja. Geit, geit. Ah! Herregud! Hjelp! Ok, bare slå! Oi, oi, oi. Masse moder, jeg. Spøkelsesmoder, jeg kan si. Right, da det safe! Masse lyd til det her, gitt! Alright. Ok, her det Riks Liv, ja! Flott, flott, flott. Yay! Oi, er det en laser og greier? Her må jeg bare holde bevegelse. Yes, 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 yes. I want them all. Sånn. Så er det checkpoint. Nei, ikke den igjen da. Sånn. Nå får jeg neste sko. Ikke den moskitoen igjen. Ah! Vekk! Skal vi se. Til vi skal over der. Her er det ikke noen ledtråder. Ja. Sånn. Her er en ledtråd skjult i buskene. Sånn. Der borte er en spøkelsesgenerator. Nei, faen, jeg falt det! Opp med det! Sånn da. Der. Åh, fy faen. Ok. Ta med disse tre her. Så mangler bare 11 ledtråder igjen. Der er det liten safe. Vekk, vekk! Vekk! Sånn. Herregud. Det er nøkkelen, men hvor er den store safen? Hvor er den store safen? Oi. Wow, jeg har ikke falt det. Falt det. Opp, bedre. Sånn. Nei, ikke det på skitoen igjen. Vekk. Sånn. Nei. Sånn. Jeg bare venter med denne snakkeren. Jeg må få tak i de andre ledtrådene først. Da er det to små safer. Der ja, akkurat det jeg tenker. Press the circle to enter the vault code. Okay, okay, this is kind of a guess, but try 1, 2, 8. 1, 2, 8. These are the blueprints to Miss Ruby's production facility.
I'll pipe this information into your binoculum. Use it to find breakables and clues nearby. Yep, den gjorde den. Alright, da tar vi den nøkkelen, så sikker vi er fra at det er dette skuset oppe stedet. Ok, la oss åpne denne portalen, åpne dette her til en nytt område. Skal vi se hvordan vi gjør det igjen da. Hva det? Hva skal jeg si? Hvor skal jeg låse oss av, eller? Hvor skal jeg... nå er jeg på jævla på Blisborg. Åja, der, ja. Ja, visst. Oi, der kommer uhyre, gitt! Fikk jeg hjelp av den kameraten. Vekk. Looks like this is some kind of giant voodoo egg beater to stir up that unsanitary mess. If I can unlock the cauldron's lid, I might be able to thrash their production and build up enough steam pressure to get launched up to Ruby's Skull Temple. Okay, sounds like we've got a plan. To get around that thing, try moving in the shadows made by the masks, so that the guards won't see you. Alright, vi må få stoppet dette her, slik jeg kan presse meg opp til denne skalltempelet til Miss Ruby. Alright, vi stopper episoden her for dag. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi til neste video. Ha det bra! Tonight we're running on the right track.